Nå skal vi sjekke hvordan vi gjør beregninga. Opprette spørring. Og vi skal beregne omsetning. Og da må vi ha leveringsantall og pris. Og da må vi ha ordrelinje og vare. Og de tabellene må ligge her da, for at spørringa skal ta dem med. Så da skriver vi navnet vi vil ha i feltet. Kolon. Og så skriver jeg det vi skal regne her. Husk på å ha skrevet i klammeparentes de feltene de skal regne med. Antall ganger pris. Så er det bare å kjøre. La oss nå si at det her er uten moms. I boka så står det at det er med moms, men de har ganget inn momsen, så det må være en feil. Men vi vil ha omsetning inkludert moms, og så kolon. Da skriver jeg navnet på det feltet vi laget i stad, som heter omsetning, eller hva det er å kalle det. Og så ganger vi med 1,25. Sånn. Da har vi omsetning og omsetning inkludert moms. Hvis formateringen her, det skjøttes av kroner her og ikke der, så vi må legge til egenskapssiden, den ligger oppå der. Og så formater som valuta. Og da får vi kroner. Vi har lyst til å finne totalomsetningen. Jeg gjør det samme som i sted. Legg inn tabellene og den utregningen, og trykke på summetegnet til totaler oppi der. Da får vi opp en ny linje som heter total. Da får vi totalomsetningen. Vi kan også sortere det på navn. Da legger vi til varenavn og grupper etter. Og da ser vi omsetningen for hver vare. Vi kan også velge å vise de fem øverste verdiene. Da høyreklikker de på her, egenskaper. Da får de opp den her, spørringsegenskaper, står det der da. Og så øverste verdier, 5. Og så sorter synkende. Sånn, da får du de 5 største omsetningene. Det går også an å lage spørringer av andre spørringer. Og da velger de den fanen som er spørringen her. Og legge inn den spørringen de skal bruke.